Vi er jo ikke fremmed for en banestormer eller to, og vi har nok sett det aller meste. Men denne varianten her, ja, den ser vi mindre av. For i en vennskapskamp mellom Chile og Venezuela dukker plutselig denne lille rakkeren opp. Hun legger seg ned og omtrent krever å bli kost med og klødd på magen både av spillere og dommeren. Men etter noen runder på banen og masse kosing klarer til slutt tre personer å fjerne den firbeinte banestormeren. Seansen går nå viralt og over 8 millioner har latt seg sjarmere.